For deg som skal møte i domstolen er det tre regler som gjelder. For det første, er du syk eller har milde symptomer på forkjølelse, hoste eller feber, skal du ikke møte i retten. Hvis du blir syk i løpet av rettssaken, skal du forlate domstolen snarest mulig. For det andre, sørg for god hygiene. Vask hendene hyppig og grundig. Hvis du må hoste, bruk albuekroken eller et papir. Unngå å ta deg i ansiktet og forsyn deg med antibac som domstolene har plassert rundt i lokalene. Den tredje regelen er å redusere kontakt mellom personer. Alle skal holde minst én meters avstand, og hold til høyre når du går i ganger eller trapper. Følg anvisninger om plassering både i fellesarealer og i rettssalen. Det var de tre viktigste reglene. Nå skal du få litt mer info om hva du bør gjøre fra du kommer til du går. Det er viktig at du møter opp til det tidspunktet du har fått oppgitt, men ikke så mye før. Mange domstoler fordeler oppmøtet utover dagen for å unngå for mange mennesker samtidig. Domstolene rundt om i landet er forskjellige. De har store og små rettssaler, og noen har trange fellesarealer. Alle domstoler gjør så godt de kan for å sikre mot smitte. Derfor er det viktig at du følger de anvisningene du får. Skal vi se. Jeg skal til rettssal 10. Heis skal kun brukes av bevegelseshemmede, så jeg tar trappa. Man kan passere hverandre eller være kortvarig i samme område uten at det utgjør en smitterisiko. Ellers er det viktig å følge anvisninger og markeringer for hvor du kan sitte, bevege deg og oppholde deg. Avstandsregelen på minimum 1 meter gjelder når du går inn i rettssalen og der du skal sitte. Dette gjelder enten du møter i tingretten eller lagmannsretten, hvor det er flere dommere til stede. I enkelte domstoler er det satt opp pleksiglass mellom plassene. Glassene erstatter behovet for 1 meters avstand. Det skal kun være én sakkyndig per bord, med nødvendig avstand. Dersom det er bruk av tolkerom, skal det kun være én tolk av gangen, og skjer tolking i rettssalen, gjelder samme regler som for sakkyndige. Siden man sitter med så stor avstand, er det vanskelig å snakke med hverandre på normalt vis. Derfor bør kommunikasjonen foregå via SMS, e-post eller andre digitale kanaler. Hvis det ikke er mulig, må dere be dommeren om en pause hvis dere må drøfte noe underveis i saken. Bevisførsel og dokumenter skal helst fremvises digitalt, slik at det blir minst mulig papirer. Hvis du eventuelt håndterer dokumenter, er det viktig å ha rene hender. Ha med din egen penn, og ikke del den med andre. Da tar vi en pause til 15:15, og dere kan gå først. Når det er pause, følg instruks fra dommer om hvordan dere går ut av rettssalen. Og som alltid må alle holde minst 1 meters avstand når de går ut av rommet og i pausen. I pausen er det viktig at du følger anvisninger om pause- og spisearealer. Ta gjerne med egen mat og drikke. Hvis du bruker vann- og kaffemaskiner, vask alltid hendene først. Og vask alltid hendene etter at du har tatt på ulike overflater og gjenstander. Vitneboksen blir rengjort mellom hvert vitne, og rettssalene vaskes hver dag. Når dagen er slutt, følg dommers instruks om rekkefølge for utgang, og ellers samme avstandsregler som da du kom. Og husk å ta med deg alle tingene dine. Ingen papirer eller gjenstander skal ligge igjen etter endt rettsdag. Har du spørsmål eller oppdager mangler på smittevern, for eksempel at det er tomt for antibac, så ta kontakt med ekspedisjonen i domstolen. Har du noe mer antibac? Da har vi vært gjennom de viktigste tiltakene for å sikre mot smitte i domstolen. Og du kan være trygg på at vi i domstolene gjør vårt ytterste for å redusere risikoen til et minimum. Vi er samtidig helt avhengig av din hjelp. Takk for at du bidrar og følger våre smittevernregler. Hold deg frisk!